Ekstra time i IB 115 fordi at jeg borte neste uke, og som noen forespurte her, så blir selvfølgelig timeplanen oppdatert, og det blir lagt ut en beskjed i Facebook og så videre, så dere skal være godt informert. Forrige time så klarte vi faktisk å prate om en protokoll, HTTP, men det vi ikke har gjort, det er å se en i praksis. Jeg har på en måte sagt at ja, sånn er det bare, og så har jeg viftet litt med henne, og så har dere sagt at ja, det her er solklart, det her skjønner vi alt av. Så for å skjønne det her, så er vårt enkleste verktøy, det er nettleseren. Og da er det sånn at de tre store nettleserne har nå blitt så gode at alle sammen har utviklet verktøy, som vanligvis ligger skjult under F12. Så Chrome har det, til og med Internet Explorer har et bra utviklet verktøy, og Firefox har det. Hvis dere er skikkelig nørdete og har lyst til å vite enda, det beste verktøyet er Firebug, som er en utvidelse for Firefox. Men det er en litt sånn smaksak. Alle verktøy er gode. Men jeg tenkte jeg skulle ta opp... Så nå er vi i Firefox, hvor jeg har installert Firebug. Uten Firebug så får du opp det vanlige utviklet verktøyet. Da kommer det opp ting og tang her nede. Det ser nesten likt ut om du gjør det i Chrome, og så ser det litt annerledes ut i Explorer, men essensen er den samme. Og det gir deg mulighet til å se på nettsiden din. Så de forskjellige fanene her, de gir deg tilgang til det som er sendt, selve HTML-siden, stilark, JavaScript-kode. Du kan gå inn i et konsol for å se på feilmeldinger fra nettleseren, men det vi er ute etter, det er å se på nettkommunikasjonen, altså det som har blitt snakket HTTP. Så skal vi ta en clear. Og det ser, det her, jeg liker den oppdelingen her som Firebug har. Den lar deg velge hva du skal se på. For dere vet at når dere laster en HTML-side, hva er det som er på den siden? Jo, det er gjerne bilder, stilark og så videre. Så hvis du kjører den her med alt, så blir det en veldig lang liste. Hvis du sier at du bare skal se på HTML, så får du bare se den trafikken som var for å hente ned selve HTML-siden, og du slipper å se det andre. Så da velger vi HTML, og så tar vi og laster siden på nytt. Ohoi! Skal vi se om vi klarer oss. Få det litt større her nede nå. Ja, litt mye kanskje. Der står det get først. Og så står det en statuskode. Det er statuskoden på svaret. Så står det hvilket domene vi har koblet til. Står det hvilken IP-adresse vi har koblet til. Det er IP-adressen til domene kursinfo. Så står det hvilken port vi har koblet til på. Så hvis vi klikker på den her borte, så kan vi se på headerne. Og nå er det dessverre sånn, for å forvirre oss, så kommer response-headerne først, og så request-headerne etterpå. Så la oss scrolle litt ned. Dette er de headerne som nettleseren min har sendt. Så den første forteller hva slags type dokumenter den godtar. Og dette er altså MIME-standarden. Så tekst av type HTML, XML, XHTML. Og så sier han litt at den godtar at det kan være pakket sammen med GZIP, eller en annen standard som heter DeepFlate. Og så sier han litt nedover hva han foretrekker av språk. Jeg vil ha norsk først, bokmål da, og så engelsk US, og så har han litt med faktor 0,7. Så det er litt mindre sannsynlig at jeg vil ha det, og så videre. Men den viktigste er der, host. Nå skal vi ta og markere den sånn så... Den headeren der forteller altså hvilken domene vi skal hente den filen fra. Og hvilken fil er det vi har spurt om? Jo, det er den som står her oppe. Jeg må kanskje dra den, får jeg lov til å dra den bort? Nei, det får jeg ikke. Men det er den der. Den, når jeg sa get for å få den, så ser du at den begynner med get, og så er domenenavnet borte. Den begynner med Stien, INKurs, samme som du ser i nettleseren. INKurs UBN 15-2016. Og så får vi da responshederne, og den sier det viktigste, hva er det som er sendt? Jo, det her er HTML. Hvordan tegnsett har det? Jo, det er latin 1. Når var den siden generert? Og så er det litt sånn ting som ikke trenger å være med, men det står ofte hvilken servertype som har sendt det. Så dere ser at den der
serveren Kursinfo, den kjører Apache 2.2. En litt gammel Apache. Og så ser dere noe som er veldig, veldig skummelt. At siden er drevet av POP 5.1. Som har masse sikkerhetshull og så videre. Kursinfo er en server som er veldig dårlig vedlikeholdt. Den går da noen hackestykker hvis man har veldig lyst. Så man får vite veldig mye. Og de her headerne her kan vi kontrollere når vi setter opp Apache hva som skal sendes ut. Altså vi kan gjøre det litt mer sikkert ved å skjule noen av dem hvis vi vil. Dette gir oss en ganske god forklaring av headerne. Og så kan vi gå inn og se på bodyen, selve responsen, og det ser dere at jo, men det er jo HTML-kode. Det var det som kom som svar. Det var bodyen. Men fortsatt så er det jo litt sånn at ja, det har vi skjønt det enda? Kanskje ikke. Så derfor så skal vi gjøre det her enda tydeligere fra kommandolinja. Skal vi se. Så da må vi ha noe som er veldig kort. Vi ser om vi har en tekstfil som vi kan hente ned. Der. Ja, den var litt lang den også, men det der er en... Jeg tenkte vi skulle hente ned den tekstfilen der med HTTP fra kommandolinja. Sånn som vi ser akkurat hva som skjer. Så for å prate... Sånn, nå kommer den snart tilbake. For å prate så er det Telnet. Det er altså rett og slett en program som lar deg prate på protokollnivå. Så skriver du hvem du skal koble til og hvilken port. Så hvis jeg skal hente den filen her, så vet vi at domenet er home.himolde.no. Og da skal du ikke ha med noe mer foran. Det er domennavnet. Protokollen er HTTP. Telnet tar automatisk og oversetter det her til en IP-adresse og et portnummer. Det skal vi gjøre manuelt etterpå. Men nå kobler vi til. Og da, nå har vi koblet til serveren. Nå har vi en forbindelse. Nå prater vi til serveren. Get. Hva er det neste vi skal opp i? Jo, stien på filsystemet, som altså var til Noreg, bla bla bla. Altså adressen på den. Og så protokollen. HTTP1.1. Og så, hvis vi ikke forteller hvilken server det skal hentes fra, så går det ikke. Så vi må ha med host. Og da er det den her, ikke sant? Så legg merke til at... ja, ok, jeg skal skrive det. Home.himolde.no. Så selv om vi koblet til home.himolde der oppe i sted, så må vi gi det en gang til med host-headeren. Og det gjør også nettleseren. Og så... Hvis vi hadde hatt en post-forespørsel, så hadde det kommet noe mer, men nå er det en get-forespørsel, så nå er vi ferdig. Og da fikk vi svaret vårt tilbake. Og da skal vi scrolle litt oppover. For mange snarveier, skal det være sånn. Åja, vi har ikke startet screen. Nei, det var dumt. For at hvis jeg scroller oppover nå, så kanskje det ikke er nok historie her til... Jo, flaks. Terminalen din, den har typisk 500 linjer med historie, eller 200 linjer med historie. Men screen har uendelig. Så gjør du en ting i screen, så kan du scrolle opp alt det du har gjort. Men her ser vi at svaret kommer. Så den siste linja vi sendte, det var altså hosten. Så trykket vi return, og så kom statuslinja. Dere husker at statuslinjen, den svarer, det er altså svaret som kommer der, som ren tekst. Hvilken protokoll? Koden, 200, og så en beskrivelse, OK. Og så kommer det en hel haug med headere. Og det som kommer etter den blanke linja der, det er bodyen. Så i det tilfellet her, så var det ikke HTML, det var en tekstfil, som er den samme som vi ser her. Du ser at den linja der oppe, det er den samme linjen som kommer her. Det her er det nettleseren gjør for oss. Nettleseren er et grafisk grensesnitt til det som jeg gjorde nå. Og det er klart at det er litt bedre å gjøre det i nettleseren enn å sitte og holde på sånn. Hakke bedre. Hvis vi nå skulle
Vi har den kommandoen der som vi kjørte. Hvis vi skulle ha funnet ut tingene selv, så måtte vi ha altså tatt dig på home først. Og da har vi at det er den IP-adressen der. Og så hvordan finner vi ut portnummeret da? Jo, nå har jeg sagt til dere at det er 80. Men hvis dere lurer på en Linux-server, så ligger det på ETC Services. Der ligger alle portene beskrevet nedover, og så kan dere søke ned til HTTP. Og da ser vi at det er port 80. Og hva er det Telnet gjør? Jo, den slår opp i den fila der. Så det betyr altså at vi kan ta den her. Sånn. Og så kan vi ta noe annet. Bare første siden. Sånn. HTTP. Og hosten er fortsatt home i molly.no. Nå hadde jeg egentlig tenkt til å ta head da, men nå glemte jeg meg, så nå kommer det masse tekst igjen. Og nå kommer det masse HTML. Og hvis vi scroller opp nå, så ser vi at historien på terminalen er for kort. Så derfor skal jeg kjøre det. Nei, det gidder jeg ikke. Nå er det nok. Dere klarer å gjøre det en gang til med head hvis dere har lyst. Hvis dere gjør det med head, så får dere bare headerne, men uten all HTML-koden etter. Men det er bare... Jeg anbefaler gjennom hele kurset å gjøre de her øvelsene i terminalen. Prøve å kjøre Telnet og se hva som skjer. Og det er klart at det som vi gjør nå, hvor vi genererer en sånn manuelt satt sammen forespørsel, det kan du faktisk gjøre i nettleser nå. Det finnes utvidelser til de fleste som heter Tamper With, som gjør at du kan ta og redigere forespørselen før den sendes. Så du kan sende en forespørsel til Dagbladet sin server, men med en annen host, og se hva som skjer. Men det skal vi ikke gjøre nå. Så målet nå det var å sette opp vår egen server. For nå har vi pratet mye. Nå skal vi få opp Apache og lage vår egen hjemmeside på ordentlig. Så det første vi må sjekke er om vi har det. Så min server. Hvis vi har glemt det, så kan vi skrive hostname. Men LPC160 er jo ikke det fulle hostnamet. Da må du ha med en minus F bak. Ok. Så det er serveren min. Har jeg en webserver der? Da kan jeg bare gå i nettleser og teste. Skriver jeg inn LPC160.himmel, så får jeg beskjed om en unable to connect. Så det er altså ingenting som står og kjører på port 80 på den serveren. Kunne vi ha sjekket det her på noe annet vis? Ja, vi har jo litt verktøy. Altså gitt at du kom til en server som du ikke kjente. Så har vi Netstat. Den gir deg en oversikt over alt som står og går på din egen server. Så kan du ta N for numeric. Så får du opp en sånn lang liste som det her. Og den er litt sånn kjedelig å lese igjen. Så derfor skal du lære et nytt triks. Den der vertikale streken. Eller en bar, den kaller vi gjerne for en pipe. Og det den gjør er at den videresender teksten fra det ene programmet inn til det neste. Så for eksempel, noen av dere brukte less i det kurset. Hvis vi sender resultatet fra Netstat inn i less, så kan vi bla i det. Da ser det sånn ut. Kan vi bla opp og ned. Sånt? Og da slipper vi at du kommer helt på slutten uten å kunne... Så blar du opp og ned, og så kan du begynne å lese, da, og så videre. Og da kan du se her at for eksempel den linja der, hva står det der? Jo, at en maskin, det er oss, på den IP-adressen, det er IP-adressen vår, på port 22, er knyttet til en maskin her borte, på port 53914. Den maskinen her borte, det er meg. Det er min IP-adresse, og den porten som Putty bruker. Her borte er IP-adressen for den serveren jeg logget inn på. Og så har jeg jo sagt flere ganger at porten for SSH er 22. Hvis dere ser nøye etter nå, så er det ingen port 80 her. Men for å komme ut av less, så tar vi Q. Men i stedet for å holde på sånn, så skal dere bruke grep. Ok? Og det er en programmerers og drifters beste venn, for den lar deg søke i teksten. Så
Så det neste jeg skriver, det søker den etter. Så hvis jeg skriver kolon 22, da mener jeg den tekstbiten kolon 22. Så kolonen betyr ikke noe spesielt. Jeg bare prøver, finnes det noe sted kolon 22? Og da ser vi at jo, da får jeg opp de tre linjene som dreier seg om som dreier seg om SSO. Og der ser vi nok en gang den der linja hvor jeg var koblet til. Og hva var det vi egentlig skulle? Jeg glemmer jo nesten det. Det var vi skulle sjekke om, er det noe som står og går på port 80? Jo, da kan vi jo bare skrive kolon 80. Nei. Og det var akkurat det samme som nettleseren sa til oss. Den klarte ikke å få noen forbindelse. Men det kunne vi ha sjekket selv. Og legg merke til at de her tingene kan jeg gjøre uten å være root. Altså jeg får lov til å vite mye om systemet mitt, men vi får ikke lov til å slå av og på ting. Så det er før vi i det hele tatt lærer noe om Apache, så skal vi installere det. Så da skal jeg, nå skal jeg gå i screen. Ok, der har jeg en screen. Og der ser jeg at jeg er Hans. Har jeg noen flere vinduer? Nei. Og her er det jeg pleier å gjøre da. Nå skal jeg vise dere hva jeg pleier å gjøre. Jeg pleier å ha ett vindu hvor jeg er meg selv, og ett hvor jeg er root i screen. Det er min måte å jobbe på. Ett hvor jeg er meg selv, og ett hvor jeg er root. Så i det hvor jeg er root, så sier jeg den vanlige besvergelsen der, men ikke med i-en bak. Der er jeg root, og så i det andre vinduet så er jeg meg selv. Og siden jeg er root, så kan jeg bruke apt-get install. Og så er det da, her er det en sånn gjetning, ikke sant? Vi vet at den viktigste webserveren heter Apache. La oss, kan vi bare prøve å skrive Apache? Og så får vi det der. Nei. Nei, det finnes ingen pakke Apache å installere. Og da er det dere kan begynne å gjette da. Ok, er det Apache 2.4 eller er det Apache 2.2 eller og sånne ting? Og da er det ofte at jeg bare sier at ok, da kan dere like gjerne bruke et annet program som heter Aptitude, som er et sånn semigrafisk grensesnitt for å installere. Det her kommer vi til å bruke mye, så jeg skal ikke ta så mye om det nå. Men som i alle andre program så virker skråstreken. Så når jeg skriver skråstrek, så kommer det opp den søkedialogen. Apache. Og så, nei, men det var jo ikke den jeg skulle ha. Hvis du skal søke igjen da, hva gjør du da? Trykker du bare N. Ja, men den der var jo veldig irriterende, for der står det Apache for slutten, og det skal jeg jo ikke ha. Og med tanke på at det er nesten 30 000 pakker i Debian, så det her var for tregt. La oss prøve igjen. Ok, skråstreken, søkeboksen, og så tar vi en hatt foran. En hatt betyr at det som kommer nå skal være på starten av linja. Og det her kommer dere også til å vite mer om, men det her er det som kalles regulære uttrykk. Så det som kommer skal være på starten av linja. Apache. Ok, Apache 2. Men Apache 2 debug? Nei, det tror jeg ikke det er. Apache 2 dock? Nei, jeg tror ikke at... Ja, der ja. Og så står det Apache 2, og så står det en beskrivelse her nede. Det er Apache HTTP server, bla bla bla. Så hvis vi nå skulle ha installert det her med aptitude, så hadde du trykket på pluss. Og da velger den automatisk alle de andre pakkene du skal ha. Og så trykker du G for å gjøre det. Det står for Go. Og så trykker du G en gang til hvis du synes det er så fornuftig ut. Så her kan du se at ja, den installerer det her. Og så en hel mange andre ting som trengs for å kjøre det her. Så hvis jeg trykker G en gang til nå, så vil den installere det. Men nå trykker jeg Q for å avslutte hele greia. Sånn, og så skal vi gjøre det sånn som man vanligvis gjør det, fordi at vanligvis så vet du hva pakken heter. Den heter bare Apache 2. Har du lyst til å installere alt det der? Jep. Nå installerer den også Apache, pluss alt det den trenger. Den setter opp brukerne riktige mapper, all mappestrukturen. Så om 5 sekunder. 10 sekunder, så har vi en server oppe og går, og vi har en hjemmeside. Ok da, 30 sekunder da. Det går greit da. 29.
Sånn. Ja, ok da. Men det var kanskje bare 30 sekunder, men på forelesning så føles alt veldig lenge. En ting dere skal vise er at, vite er at alle de her serverne som dere har er jo på samme maskin. Så hvis alle sammen, for eksempel nede på labben, begynner å installere en kjempestor pakke samtidig, så vil det gå tregere enn det her. For vi deler på ressursene. Ikke på diskplassen, men vi deler på prosessorkraften. Så nå har vi installert Apache. Spørsmålet er, virker det? Da kan vi jo for det første bare ta og laste siden på nytt. Tjoho, på min server nå. Så det her er standardsiden du får opp når du har installert Apache. Den sier bare fra at yes, du har en webserver som heter Apache. Og så står det faktisk dokumentasjon om hvordan du bruker Apache. Så det står de tingene som jeg skal forelese om 2 sekunder. Ok, 2 minutter da. Hvis du lurer på om Apache kjører, nå skal dere lære noe viktig, for dette bruker vi hele kurset, så er det en kommando som heter service, som altså betyr tjeneste, ikke sant? Så gir du navnet på tjenesten, og da kan du bruke tab. Så nå har jeg skrevet Apache 2 med tab. Og så hvis du ikke husker hva de her er, hvilke opsjoner den her tar, så trykker du bare enter. Og da ser du at den servicekommandoen, den tar, altså det viktigste er start og stopp, restart og reload. Men den tar også flere andre. Så hvis jeg nå lurer på om Apache 2 kjører, så kan jeg bare skrive status bak. Yay! Den kjører. Det har vi allerede fått bekreftet, for vi fikk jo opp en nettside, men fair enough. Så står det litt informasjon om hvilke prosesser det er og sånne ting. Hvis jeg nå har lyst til å stoppe Apache et litt øyeblikk, stopp, hvis jeg går tilbake i nettleseren da, da står den bare og henger. Så får vi bare beskjed om det at den ikke kunne forbinde. For nå er Apache stoppet. Og da skjønner dere at hvis vi starter den opp igjen, så kommer den opp igjen. Så denne servicekommandoen den bruker vi mye, og det er standarden. Det gjelder på alle Linux-maskiner. Service, navnet på tjenesten, og så start eller stopp eller status eller restart eller reload. Som regel når dere driver og endrer konfigurasjonen til Apache, så er det reload dere skal bruke. Så nå skal jeg si litt om Apache, sånn reise meg opp og gå gjennom noen slider, og så skal vi gjøre noen eksempler. Og neste opplegg blir for dere å sette dere inn i Apache. Og Apache er mega nyttig å kunne. Sånn. Så vi skal, altså Apache er bare et program. Så det er liksom ikke sånn at det er noe vits å prate om Apache, at det er skrevet på den måten av de og de programmererne, og de har holdt på å utvikle det i 20 år og sånn. Nei, for oss er det et program. Vi skal bare vite hvordan vi setter det opp. Så det er en server, det er et program som står og går på datamaskinen som du har fått tildelt, og det står og lytter på forespørsler, og så svarer det. Men litt bakgrunn må vi ha likevel. Som alt vi bruker i det kurset her, så er det åpen og fri programvare. Det betyr at det koster oss ingenting å bruke det. Vi kan endre programmet så mye vi vil. Vi kan redistribuere det til andre hvis vi har lyst til. Og vi kan selvfølgelig være med på å forbedre Apache, hvis vi blir gode nok programmerere. Det er en verdensener. Før så var det ekstremt dominerende, men etter hvert så har internett IIS, internett, bla bla bla, service, Microsoft sin webserver kommet og tatt godt innpå. Så det er de her Netcraft, de har en sånn survey hvert halvår, hvor de sjekker ja, hvor mange domener finnes det, hvilke servere driver det, og så videre. Og mens, ja, her ser vi mange nettsteder der, det er ikke så farlig. Hva er det som brukes mest? Så ser vi, hvis vi går litt tilbake i tid, tilbake til 2005, så var Apache på 70%. Også i 2011 så var Apache på 70% igjen nesten. Men akkurat nå så er det ganske even. 40-40 på internett. Nei, Microsoft sin IIS og Apache sin.
Men det der er et veldig vanskelig mål, fordi at det der er bare telt opp på domenenavn, så det har ingenting å si hva som er viktighet og sånne ting. Men vi kan leve med å være likt med Microsoft sin verden. Hvis du tar og ser på og teller på en annen måte, så ser vi at den leder litt mer. Og så har du Engine X her, som er en spennende utfordrer som kommer opp, som er plassert over 20%. Så alt kommer an på hvordan du teller. Og så hvis du teller på de største nettsidene, altså de som har mest trafikk, så ser du at inntil 2011 så var det nesten bare Apache, det var nesten opp i 70%. Og så har det gått ned til 45 eller noe sånt. Men altså det er de aller, aller største nettstedene, og de er stort sett drevet av Apache. Så Dagbladet for eksempel er drevet av Apache. La dere merke til hvilken utgave. Det må vi sjekke. For ett år siden så kjørte de fortsatt, skal vi se sånn, og headers, skal vi se om de avslører det fortsatt. Nei, se, de har byttet gitt. Så de har byttet til Microsoft. For de har kjørt Apache tidligere, og da kjørte de den Apache 1 faktisk, for at den var raskere. Men da har de lært noe nytt. De har byttet til fienden her. Det som er fint med Apache, det er at hvis du lærer deg den, så virker det overalt. Altså, det er ikke sånn at den bare kjører på Linux. Mange av dere, hvis dere tar det her webprogrammeringskurset i våren, vil kanskje installere en såkalt VAMP-stack på maskinen din, hvor du altså tar MySQL og Apache og POP på Windows-maskinen din lokalt. Så Apache kjører fint der, og det kjører selvfølgelig fint på Mac og på alle Unix-varianter. Og du kan tilpasse den her akkurat så mye du ønsker. Vi skal bruke Apache 2.4. Bittelitt forskjellig i forhold til 2.2, men ikke mye. Hovedsakelig så gjelder det tilgangskontroll. Og det kommer vi tilbake til. Vi har allerede installert Apache med apt-get install Apache 2. Vi har faktisk startet og stoppet det og så videre, så vi kan de tingene der. Og vi har fått en nettside opp. Så det vi skal gjøre nå, det er å konfigurere det. Så sånn det sto, her, så ser dere strukturen, mappestrukturen her. Og den er relativt greit oppbygd. Det ligger i ETC Apache 2. Legg merke til at jeg ikke sier de skråstrekene, ETC Apache 2. Og så er det flere mapper der for ting som er tilgjengelig og som er aktivert. Så dere ser, de her som er aktivert, de mappene heter enabled. Så de tingene som ligger i de mappene, det er tjenester eller nettsteder som er aktivert. De som bare ligger i available, de er ikke aktivert. Så der må vi jo prøve, se om vi får til. Ja, dere skal gjøre det i obligen, så det går veldig bra. Så her har vi alle sammen. Så de her mods, det er modifikasjoner til Apache, altså utvidelser, mer funksjonalitet som du kan slå av eller på. Og sites, det er typisk domener. Nå vil jo dere på den serveren deres bare kjøre ett domene, som er lpc101.himmelen.no. Men senere i kurset skal vi faktisk ved DNS sette opp flere domenenavn, så da kunne du ha lagt flere nettsteder. Så har vi konfigurasjon. Det vi skal bruke for å kontrollere det her, er noe som er spesifikt for Debian. Det begynner med A2, og så kommer det EN, eller DIS, hvor EN står for Enable, og DIS står for Disable, altså slå på eller slå av. Og så kommer det enten mod eller site bak. Og da er det om enten du skal slå på en mod, eller om du skal slå på en site. Og hvorfor har Debian folk har valgt å gjøre det sånn som det her? For går du til FreeBSD, som er et annet operativsystem, så har de bare én stor fil, hvor du bare dytter inn linjer inn i, for å gjøre det samme. Så det Debian tenker, det er at okay, hvis vi deler det opp i filer, så slipper folk å rote med den store konfigurasjonen som vanligvis ikke skal endres, så gjør de bare de fire linjene som de skal gjøre i en separat fil,
og så inkluderer vi den på et vis. Det er det som vi gjør i Debian. Det er gjort for at det skal være lettere å vedlikeholde, men det er klart at det er en litt sånn terskel. Men A2, og da er det jo sånn selvfølgelig at hvis dere glemmer det her, når dere holder på, så skriver dere jo A2 bare og så tab, så får dere jo opp de fleste, ikke sant? Husk på det. Så vi skal prøve å slå på litt forskjellig, og vi skal lage et lite nettsted og sånn i full fart etterpå. Hva er det du kan konfigurere i Apache? Altså, hva er det den generelle konfigurasjonen? Ja. Det er portnummeret som man kjører på, som standard selvfølgelig er satt opp som 80. Det kan du gjerne endre til noe helt annet hvis du vil. Det er definert hvor dokumentene hentes fra. Altså, hvor, når du tar denne stien, hvor er det Apache skal lete? For det må jo lete et eller annet sted på disken, for det kan jo ikke bare dikte opp ting. Så skal vi konfigurere opp hjemmeside for brukere. Ja. Så kan vi lage fine feilmeldinger hvis vi vil. Standardfeilmeldingen er jo ikke så snill. Så hvis jeg nå skriver whatever bak her, så får vi jo bare den her. Not found. The requested URL whatever. Uten her. Den finnes ikke. Kanskje du har lyst til å lage en finere feilmelding? Det er det mange som liker å gjøre. Skal vi se. Twitter.com. Hvis vi skriver whatever. Ja. Før så hadde de mye finere enn der. Men her sier de i hvert fall sorry. Og ber deg om å søke etter det her. For kanskje du skrev feil eller noe sånt. Sånne ting kan vi lage også. Poenget er bare at det her er sånn som du konfigurerer opp i Apache. Og så er det tilgangskontroll. Det kan være viktig. Det kan vi definere på mappenivå. Du kan si at okay, tilgangskontroll kan du enten styre på at folk har et brukernavn og passord. Du kan styre det på hvilken IP de har. De som besøkende dine har jo en IP. Alle sammen har en IP som er på nett. Du kan sjekke den IP-en. Eller du kan sjekke om den IP-en tilhører et domene. De der kontrollene de kan du igjen velge å gjøre enten på en mappe, sånn at når en bruker kommer, så sjekker du det for hele innholdet av mappa, eller du kan gjøre det per fil, eller du kan gjøre det per URL. Og så er det kanskje noen som, det der hørtes litt rart ut. Ja, mappe, det skjønner vi. Veldig enkelt. En mappe på filsystemet sier du at det er passordbeskyttet, så når noen prøver å hente ut noe derfra, så burde du spurt om passord. Hvis du prøver å hente en fil, så kan du gjøre det samme. Men hvorfor har vi URL, eller location, da, som det heter det? Hvorfor har vi det i tillegg? Jo, det er fordi at en nettadresse kan peke på forskjellige ting ved hjelp av noe som heter alias. Så behøver det ikke. Den adressen du gir kan være et annet navn for en annen ressurs. Så derfor så vanligvis så pleier vi å passe på at vi har tilgangskontroll på mappe, og ikke på location, men kanskje du av og til har lyst til å ha det på location, hvem vet. Ja, nå har vi sagt brukerstyrt, IP-styrt, jepp. HT-access. Er det noen som har en konto på domainshop? Ikke enda? Nei. HT-access, det er en minibit av Apache sin konfigurasjon, som du kan putte inn i en mappe på serveren, sånn at du kan konfigurere hvordan Apache oppfører seg fra og med den mappa og nedover i systemet. Vanligvis så er det sånn som man bruker for at en person, altså en vanlig bruker på maskinen, skal kunne kontrollere sin egen hjemmeside. Ikke hele serveren, men bare sin egen hjemmeside. Akkurat sånn som på hjemmeområdet vårt. Skal vi se, nå skal jeg bytte til meg selv her igjen. Who am I? Jeg er Hans. Jeg er hjemme. Her har jeg masse punktumfiler, ikke sant? De her er punktum.htaccess, de har samme jobb. Det konfigurerer oppførselen lokalt. Og det er fordi at min bruker har ikke lov til å touche den sentrale konfigurasjonen. Det har du bare lov til som root. Ja. Så liker vi å prate om direktiv, da. Og det er fordi at det er oversatt direkte fra engelsk. Directive. Jeg er ikke helt sikker på om direktiv høres så veldig bra ut på norsk, men et directive, det er rett og slett en kommando til Apache, og den skriver du som en tekstlinje. Så du skriver et nøkkelord,
Og så gir du det en nøkkelord, en verdi, og så har det konfigurert en eller annen oppførsel. Hvis du tar masse sånne direktiv og har lyst til å gruppere de sammen for at de skal gjelde for et spesifikt område, så tar du directory over, og så tar du avslutt directory, så vil det gjelde for den mappa. Hvis du ikke har noe sånn directory rundt, så gjelder det for hele serveren. Og da er det noen sånne ting som gjelder, bare kan brukes inni og utenpå og sånn. Og det her er faktisk ganske godt beskrevet i læreboka. Så jeg har ikke tenkt til å bruke sånn kjempe mye tid på å vise det. Men den her må vi huske på. At i læreboka så snakker de om order, allow og deny, mens Apache 2.4 bruker require. Og det der er, går det an å, det har jeg lenke til faktisk også, i ressursene. Det går an å google om det. Men bare husk det da, at når dere leser om order, allow og deny i læreboka, så kan dere ikke bruke det. Bare stryk over det, og så sett en pil til require, og så kan vi finne ut hvordan vi kan bruke det om et øyeblikk. Og så begynner ting å bli litt hårete da. For at det her er jo avansert programvare som du kan fintune veldig. Så du har en sånn diger konfigurasjon, så splitter du den opp i masse filer for å gjøre det litt lettere å vedlikeholde. Men allikevel så må du velge om det skal gjelde for hele serveren, eller bare på gitte deler. Og da er det sånn at vi har de her kategoriene å velge mellom. Så det som står i en fil, uten noe start- og slutt-tag, som bare står helt fritt i filen, det gjelder for hele serveren. Hvis du vil bli mer spesifikk enn det, så dytter du det inn i en directory. Det er den første her, og da starter du med en sånn, så avslutter du med en tilsvarende, men med en skråstrek. Vi skal vise etterpå. Neste alternativ er at du tar en directory match, der er det mer spesifikt, da vil det overstyre. Har du puttet det inn i files, så vil det overstyre directory. Har du puttet det inn i location, så har du overstyrt alle de andre. Altså det blir mer og mer spesifikt. Og dette gjelder utrolig mye av den programvaren som vi bruker, at du har en generell konfigurasjon som du kan overstyre. Så du legger inn en verdi som gjelder for alt, og så overstyrer du det enten på de mappe, fil eller location, altså URL. Og så kan du jammen gjenta hele prosessen en gang til og definere det som heter en virtual host. Og en virtual host, det er rett og slett hvordan du definerer et domenenavn for Apache. Så hvis du skulle lagt inn at serveren din skulle ha svart for dagblad.no, så hadde du lagd en virtual host som hadde det som navn. Og så hvert eneste domene da, som serveren din svarer for, har en virtual host. Og inni den virtual hosten så gjelder akkurat de samme reglene igjen, at du har det som gjelder, det som ikke ligger inni der, det er generelt, og så plopp, plopp, plopp. Så her kan du da i prinsippet ha 8 nivåer. Det kan bli gøy. Så hvis du skal finne ut hvilken regel som gjelder for noe, så begynner du egentlig da helt ytterst, og så jobber du deg innover. Som regel så vet du det her, for det er du selv som har satt opp. Men hvis du ikke har satt opp, så er det fort litt rotete. Greit. Allow override. Det er et direktiv. Så står det da allow override, og så bak det så står det en av de fem nøkkelordene der. Det kontrollerer bare hvordan htaccess fungerer. Foreløpig så er alt det jeg sier nå litt sånn bare ord for dere, før vi ser konfigurasjonen. Options er litt av det samme. Det forteller hvordan Apache skal oppføre seg. Og noe av det handler om sikkerhet, og noe av det handler om brukervennlighet. Så den som vi skal prøve i alle fall, det er den der indices, og se hvordan den indexes, og se hvordan den fungerer. Og så skal vi kanskje holde på litt med de her symlink-greiene også. Det må vi gjøre. Og så står vi der da. Dere får jo en oblig av meg nå i morgen kanskje, hvor dere får beskjed om å gjøre masse forskjellig. Og da må dere jo prøve å løse det. Og da er det sånn at mye av det er dokumentert i læreboka, så for de som velger å ha læreboka, så kan de lese mye der. Og de andre, de må ta mer tak i
i dokumentasjonen til Apache. Denne dokumentasjonen til Apache er faktisk ganske god, så man kan klare seg uten læreboka. Altså jeg bare sier at oppleggen er litt lettere hvis man har lest kapittelet om Apache før man begynner. Okay? Ja, det står til og med der. Som vanlig lønner det seg å lese, står det. Veldig lurt, altså. Ta og les kapittelet i læreboka hvis dere har den, før dere gjør oppleggen. Så som et eksempel nå, så sier læreboka ingenting om require. Så lurer på hvordan bruker vi det? Jo, da går vi dit. Og det her, nå er vi på dokumentasjonen til Apache. Og nå ser vi at her borte så er det en del på venstre, unnskyld, høyre siden blir det, så er det en del how-tos som kan gi dere tips om hvordan dere setter opp helt vanlige ting. Og så kan dere også lese litt som user guides. Men i det kurset her så er det ofte sånn at dere vet hvilket direktiv dere skal bruke, har et hint om det, at nå vet dere for eksempel at dere skal bruke require, men hvordan fungerer det? Da er det her som er plassen å gå. Runtime Configuration Directives. Og da er det en lang, lang liste. Da kan du enten søke, eller du kan trykke på bokstaven og scrolle ned, ikke sant? Og så kommer det, og dere ser at det er masse, masse, masse. Så derfor så må vi søke. Require. Der har vi den. Der har jeg vært før, ser dere. Der står det de som er brukes. Og da, ok, så for, hvis du får beskjed om at ingen skal ha tilgang til serveren din. Access is denied unconditionally. Uansett så får du ikke lov. Ok, hva gjør du da? Jo, du tar den linja der og limer den inn i konfigurasjonen. Det er et direktiv. Et nøkkelord, require, og så to, i det tilfellet er to valg, som sier for at alle skal bli avvist. Hvis at alle skal få lov til å komme inn, så sier du all granted. Og så ser dere nedover her at vi kan begynne å oppgi IP-adresse eller bruker. Så vi sier faktisk, vi sier bare hva vi krever. Det kommer en besøkende på besøk, altså en eller annen som har trykt en adresse i nettleseren. Hva krever vi fra han? Krever vi at han har en IP-adresse som matcher det vi liker? Krever vi at han har et brukernavn? Eller krever vi bare at at alle får lov? Ja, vi kan godt kreve at han eksisterer. Da må vi, det skal vi gjøre senere, kanskje, i løpet av oppleggen, og sette opp hot-access og litt sånn forskjellig der. Vi får se. Men det mesteparten av dokumentasjonen er sånn at det står eksempler. Apache sin dokumentasjon er relativt god. Og så står det litt sånn øverst her. Du går gjennom. Det står alltid en beskrivelse. Det står syntaksen. Så det er nøkkelordet. De som står i sånne klammeparenteser, det er frivillig å ha med. Og så står det noe mer av opsjoner, og de kommer beskrevet lenge nedenfor. Det som er viktig, det er konteksten. Hvor har du lov til å bruke det her? Og akkurat det her kan du bruke bare innenfor en mappe. Og det er for at du skal definere tilgang, eller en hot-access-fil som er det samme. Da skal vi ta et annet eksempel. Skal vi se. Ja, vi kan gå her. Sånn. Nå er root. Det ser vi på kommandolinja og sånn. Så her ser vi alle sammen. Vi kan ta minus L for å se hva som er mapper og ei, og du kan selvfølgelig sette opp LS til å fargelegge det her, sånn så du ser hva som er forskjell på det, og så videre. Ja, det stemmer det. Det der er håpløst, ikke sant? Dere ser ikke den fargegreiene der. Ikke det der heller. Jeg ser det så vidt selv. Sånn da. Vi ser om det er bedre nå. Ja. Listen var det. Ikke sant? Nå hadde jeg jernteppet, så nå juksa jeg litt. Hvis vi går tilbake her og finner
listen. En gang til. Der. Hvis vi ser på det, så listen-direktivet, jo, det skrives som listen, og så en IP-adresse eventuelt, og portnummer må du ha. Hvor har du lov til å ha det? Jo, bare i serverkonfigurasjonen. Det kan du ikke ha i en mappe, for den lytter jo bare på én portnummer, så det kan du ikke drive og endre. Du kan heller ikke endre det i en virtual host. Det må bare være i serverkonfig. Hva er det jeg prøver å si? Jo, den konteksten er viktig. Det er hvor vi har lov til å endre det. Skal vi ta et annet eksempel? Det er document root. Hva er det for noe rart da? Jo, document root, det beskriver hvor dokumenten hentes fra. Document root. Der. Hvis du ser på den, så ser vi at den kan hentes enten i den sentrale konfigurasjonen, eller i hver virtual host. Hvorfor det? Jo, for da jeg sa jo nettopp at en virtual host, den definerer et domene. Og hvert domene bør jo ha hver sin mappe, hvis ikke så blir det bare rot. Så Dagbladet har en mappe, og VG har en annen mappe, og så videre. Så konteksten her er viktig. Så hvis dere ikke får ting til å funke, så ta og se litt på om dere har riktig kontekst. Skal vi se? Ja. Sites. Vi har to mapper som heter sites. Den som heter sites available, det er alle som er definert. Og så har vi den som er sites enabled, som er de som er slått på. Hvis vi tar en tur ned i den available, så ligger det to filer der. Det er standardfiler som definerer hvordan Apache skal oppføre seg som standard, og åpner vi den ene, så ser vi at den starter med en virtual host, som sier for at den her definerer et domene, men den angir ikke hvilket. Så her kunne du angitt servernavn. Men der, ja. Ja, hvor er den hentet fra? Jo, var www.html. Greit. Der ligger det en indeksfil. Jeg er sikker på at hvis vi åpner den, så finner vi det samme som vi så i stad. Riktig nok som HTML-kode, men se, bla litt nedover. Masse CSS først. This is the default welcome page used to test the correct operation of Apache. Ja. Så det er samme fila. Så det er sånn kan man holde på hvis man har lyst til å rote litt nedover. Så nå tenkte jeg at vi i full fart, ja, vi rekker det, skal lage vår egen variant i stedet for. Har den bare lpc160.conf. Grunnen til at jeg gjør det her med dere, er bare for å se hvordan vi bygger det opp. Så her, nå skal vi lage en definisjon som definerer oppførselen til et domene. Og den virtual host, den tar ikke domenenavnet i seg selv. Den sier bare fra at det foregår på port 80. Og så må vi si hvilket domene skal det være for. Og da er det lpc160.himmel.no. Document root. Ja. Var www. LPC160. Den mappa finnes ikke enda, ikke sant? Så den må vi også lage. Så er spørsmålet, er det her nok? Så nå har vi de standardene som er der, så vi har lagd vår nye. Så den er der. Skal vi se, sånn. Hvis vi ser i sites enabled, så er den ikke der. Jeg skal ta en minus L, ja. Ser dere den pila der?
Det betyr at den der 00 default den peker til den fila som ligger i sites available. Hvorfor har de gjort det sånn? Jo, for det her er den måten de velger å aktivere det på. Ved at de henter det inn. Men det er jo ingen som... Hvor er magien hen? Skal vi se. Her nede er magien. Nå er jeg i... Skal vi se. Og jeg vet at det her er nesten uforståelig foreløpig. Men det blir bedre etter hvert. Den her er fila apache2.conf. Det er hovedfila som kontrollerer hvordan Apache oppfører seg. Men inni den fila så står det ikke så veldig mye. Hvis vi blar gjennom den, så ser vi på, nå er jeg i Vim, så vi ser at den er bare på 221 linjer. Nesten ingenting. Og åpner dere en tilsvarende fil hvor alt er pakket i samme, så er det 5000 linjer. Det er kanskje ikke så ille da, 2000 da. Det som de har gjort, det er at de har den her include optional, og så er det fra den mappa som heter conf-enabled, alle de filene som slutter på .conf, og det samme med sites-enabled. Så hver gang Apache leser konfigurasjonen sin, så sjekker den de mappene som heter conf-enabled og sites-enabled, og ser om det er noen filer der som slutter på .conf, og de bruker den. Så det eneste vi trenger å gjøre er altså å få en fil inn i den mappa, så blir den brukt. Og det er derfor de har de her skripta. Så hold ut litt til, så er vi snart i mål. Sites enabled, den ser sånn ut som det her. Det ligger bare en 00 default der, som peker til sites available 00 default conf. Hvis jeg nå kjører A2 enable site, jeg skal aktivere den siten som jeg nettopp definerte, den der LPC160. Hvis jeg bare trykker enter, så spør den meg hvilke vil du slå på. Ja, jeg vet jo at den 00 default den er allerede på, så det er ikke noe vits å slå på den. Default SSL, altså HTTPS, den hadde vi ikke tenkt å slå på akkurat nå. Men den jeg lagde, det var den der. Ok, og så står det at for å aktivere den her, så tar du bare og laster inn Apache på nytt. Ok, reload. Fint. Så er det spørsmålet, har det hatt noen effekt? Nei, ingenting har endret seg. Men jeg sa jo nettopp at den skulle hente filene fra en annen mappe. Hvis vi ser på den der... Jeg sier jo at document root der er var www, mens i den der 00 default, så har du den her. HTML, så hvorfor funker det ikke? Jo, og det er rett og slett for at denne standard default-fila, den skygger over. Så du må slå av den først. Så det må dere gjøre på opplegget nå. Og det her er typisk programvare. Det standardoppsettet må du av og til slå av for å sette opp det du har lyst til å ha selv. A2 disable site. De to som er på, det er de der to, og du vil slå av den. Og så kan vi ta en service. Apache, reload. Og så er spørsmålet, skjer det noe mer nå? Yes! Ok, det var kanskje ikke helt suksess da, for jeg fikk beskjed om at det var not found. Men vi ser at min konfigurasjon gjelder. Så da må vi fikse det. Vi må først, hva heter den? Var www.lpc160. Den mappa må jo finnes. Og så kan vi jo lage en indeksfil der. Bare hei. Virker det nå da? Jeg gjetter på at det ikke virker nå, men vi prøver igjen. Jo. Da hadde vi litt flaks, for da hadde den tilgang til den mappa. Jeg tror vi skal gjøre en liten endring. Skal vi se om vi klarer å få frem en feil. LPC60. Så endrer vi den der til... Hva skal vi ta da? Til home hans. Jeg dytter den mappa heller under min bruker da. Dette skal liksom være mitt domene, så jeg vil heller ha den der. Og så... Da kan det jo være greit å bare flytte den mappa jeg allerede har lagd. Til hans.
Og nå må jeg huske på å laste Parser på nytt, for jeg har jo endret filer, ikke sant? Jeg endret document root. Bare for at vi er helt enige. Available. Jo, jeg endret document root, så da må jeg ta service Parser to reload. Ok. Nei, faen. Det var utrolig irriterende. Det virket jo nettopp. Hvorfor virker det ikke nå? Jo, og det er fordi at som standard så har vi ikke tilgang noen som helst plass. Det eneste stedet hvor vi har lov til, Parser har lov til å hente filene sine, er i var www. Ting som ligger utenfor der, det har vi ikke tilgang til. Så da må vi inn i den konfigurasjonen og overstyre den oppførselen. Så for den mappa der, så må jeg bestemme et eller annet. Da husker vi at vi brukte, i læreboka så står det altså allow og order deny. Altså order og allow og deny, men her i Apache 2.4 så bruker vi require. Og hvis alle sammen skulle få lov, så var det all granted. Oi, ja, men det var kult. Det var kjempebra. Vi fikk en feilmelding. Jeg vet hvorfor da. Men la oss ta det på nytt. Ja, den klarte ikke å starte på nytt. Så sier den at jeg skal ta System Control Status og Apache Surveys. Hvis dere leser veldig, veldig nøye, så ser dere jo her, ja, der, ja, at det står en feilmelding. Det er litt sånn tungt å finne ut. Derfor så har de veldig mange program, et hjelpeprogram som heter navnet på programmet med kontroll bak, Apache Control. Og hvis du bare trykker Enter, så får du forslag til litt forskjellig, og der er det en som heter Config Test. Den bør du huske. Apache Control, Config Test. Ja, der står det. Syntax error, line 4 av akkurat den filen vi drev å holde på med. Ah, directory, den mangler jo selvfølgelig den mappa det skal gjelde for. Du kan ikke bare si directory uten å fortelle hvilken mappe det skal gjelde for. Hvilken mappe skulle vi gi tilgang til? Jo, den der. Skjønner dere? I sted så fikk vi access denied. Og nå sier vi for at alle sammen skal få lov inn i den mappa der. Ja, det er syntaksen OK. Ja, vet du hva? Service Apache reload. Og så kan vi sjekke status bare og se om den kjører. Og så ser vi at nei, den kjører ikke. Og men vi tok jo en reload, altså hva er det som... Jo, den klarer ikke å starte på nytt fordi at den var en feil i sted. Så nå må vi ta en restart, vil jeg tro. Vi får se. Eller rett og slett en start hadde vel sikkert også funket. Restart. Nå da. Se der, ja. Poenget er at det er fort gjort å gjøre sånne feil. Du gjør en feil i syntaksen, og så bruker du reload hele tiden. Og så glemmer du å sjekke om den faktisk kjører. Da får du sånn. Skal vi prøve nå da? Da er vi tilbake til hei. Så det som dere skal gjøre i obliggen, det er å definere, gjøre det som jeg begynte med her nå. Men i tillegg så skal dere sette opp hjemmesider for hver enkelt bruker. Tenk deg at du har en server hvor det er 10 000 brukere. Hvordan kan du sette opp hjemmesider automatisk for alle 10 000? For jeg lagde jo i prinsippet nå en hjemmeside for meg selv, for den ligger jo under Home her, så jeg kan jo gå inn her nå. Skal vi se. Who am I? Jo, det er meg, ja. Så inne her så ligger den filen, så det er på mitt hjemmeområde, så jeg kunne redigert og så videre. Men det er en veldig manuell jobb. Så det her står beskrevet i læreboka, og det går an å google om det, men det skal vi gjøre. Og essensen er, det her må du huske på, akkurat sånn som jeg begynnelsen i dag, når jeg startet for 3 timer siden, så snakket jeg om at når du logger inn på Putty, så er du deg selv. Du har tilgang til ditt hjemmeområde, men du kan ikke rote med noe utenfor der. Så må du bli root for å endre konfigurasjonen. Når du skal sette opp hjemmesider på serveren, så er det samme. Som root, så kan du definere domener, du kan endre all konfigurasjonen,
Men hvis hver enkelt uprivilegierte bruker skal klare å sette opp hjemmesiden sin automatisk, så må dere gjøre noe annet. Og det annet heter userdir. Det skal dere leke med i opplegget. Og nå har vi holdt på alt for lenge. Vi er slitne alle sammen. Takk for at dere var med, og så får dere info i løpet av kvelden om obliggen og at det er avlyst neste uke.